Tuš ne radi. Dusjen virker ikke. Nema tople vode. Det kommer ikke noe varmt vann her. Možete li to dati na popravku? Kan du fikse det? Nema telefona u sobi. Det finnes ikke telefon på rommet. Nema televizora u sobi. Det finnes ikke TV på rommet. Soba nema terasu. Rommet har ingen balkong. Soba je prebučna. Rommet er for bråkete. Soba je premalena. Rommet er for lite. Soba je pretamna. Rommet er for mørkt. Grejanje ne radi. Varmen virker ikke. Klima uređaj ne radi. Klimaanlegget virker ikke. Televizor je pokvaren. TV-en er ødelagt. To mi se ne sviđa. Jeg liker ikke det. To mi je preskupo. Det synes jeg er for dyrt. Imate li nešto jeftinije? Har du noe billigere? Ima li ovde u blizini omladinski smeštaj? Finnes det et ungdomsherberge i nærheten? Ima li ovde u blizini prenoćište? Finnes det et pensjonat i nærheten? Ima li ovde u blizini restoran? Finnes det en restaurant i nærheten?